Dette er lederkasten fra arbeidstakerorganisasjonen Lederne. Her får du innblikk i god ledelse. Hjertelig velkommen til en ny episode av Lederkasten fra arbeidstakerorganisasjonen Lederne. Mitt navn er Sverre Simen Hov, og vi har med oss en ny og spennende leder i dagens Lederkasten. I dag har vi med oss Terim Ahmed, som er 24 år gammel, og som til tross for sin unge alder allerede har opplevd og oppnådd veldig mye. Terim skrev faktisk sin første arbeidsavtale og ansatte en kollega da hun var 14 år gammel. Hun har siden da vært veldig engasjert i organisasjonslivet og har opprettet flere stiftelser, studert statsvitenskap, blitt nominert til årets ledertalent og årets forbilde i 2019 og hatt en rekke styreverv. Hjertelig velkommen til Lederkasten, Terim. Tusen takk. Aller først, Terim, så føler jeg at vi må begynne med da du som 14 år gammel ansatte en kollega og skrev en arbeidsavtale. Hvordan gjorde du det? Hvorfor gjorde du det? Hva var liksom foranledningen til det? Ja, min mor startet jo opp Stolte Jenter, som var et lavterskelsestilbud. Og min mor tok med meg på alle møter, og dette med økonomi lærte jeg ganske tidlig og sånne type ting. Og det å på en måte ha en mor som på en måte ikke har tatt utdannelse her, da hun har 10 år fra Pakistan, da vet du at du må ta ansvar og du må hjelpe til. Så jeg lærte mange ting ganske tidlig. Også når jeg på en måte ble 15-16 år, så vi startet jo på videregående. Også var det sånn at mine veninner ville jo ha en deltidsjobb. Ikke sant? Så tenkte jeg, ok, jeg trenger jo aktivitet, og de ville jo være aktivitetsleder, fordi de så jo opp til meg og sånt. Og så ansatte jeg en venninne da, som var like gammel som meg, og så fikk hun jobben. Og så trengte vi flere, så ansatte en til, så ble det to. Og så var det, fant jeg arbeidsavtale gjennom nettet. Og jeg visste ikke hva en arbeidsavtale var, hun hadde masse spørsmål, og jeg bare, ja, jeg tar det opp med Nastrin, og så kan jeg svare deg. Og mamma kunne jo dette her, for hun hadde jo liksom skrevet arbeidsavtaler og sånn type Nastrin før. Nastrin er din mor. Nastrin er min mor. Ja. Så jeg har lest i løpet av mine år, så har jeg lest ca. 500-700 jobbsøknader. Jeg har blitt veldig god på det. Når jeg ble 19, så fikk min mor pilot for bydelsmødre, og hun hadde ikke lenger tid til å ta seg av Stolte Jenter, og da fikk jeg hele ansvaret i en alder av 19. Da stiftet jeg det som en egen organisasjon med et eget styre, og så satte ungdommer der. Og bydelsmødre, det må du fortelle litt om, fordi du er innom Furuset. Jeg skal innom. Og Furuset er jo en av flere bydeler i Oslo, som har blant annet en høy innvandringstetthet, og som er litt av bakteppet for det du snakker om nå. Bydelsmødre har vi jo sett mye, har vært ganske profilert i media, blant annet for den jobben som dere har gjort i forbindelse med korona, og spre kunnskap rundt koronaviruset. Så beklager at jeg avbrøt deg, bare fortsett. Det går helt fint snart her. Vi startet opp i bydel Alna, og på den tiden så het ikke det Bydelsmødre Norge, det het Bydelsmødrene. Og mamma koordinerte hele prosjektet, fra begynnelsen av mot slutten, men nå har vi et eget konsept hvor det er bydelen som på en måte finansierer for en koordinator, så er samskaping mellom både bydelen, eller det offentlige, og på en måte oss i sentralt, da, for å få på en måte hele foreningen på plass. Men så koordinerte hun den helt alene, og jeg satt som nestleder der, og jeg satt som nestleder i Bydelsmødrene helt frem til det skulle bytte navn i 2019 til Bydelsmødre Norge. Og så startet jeg jo på statsvitenskap, for jeg tenkte, ok, hvis jeg går, jeg hadde realfag på videregående, men så valgte jeg å studere statsvitenskap, fordi lærerne mine sa hele tiden at Terim, jeg fikk høre i veldig ung alder, at Terim, vi kommer til å høre fra deg.
Og så sa en av lærerne mine på videregående at hvis du blir lege, så kommer du til å bli en god lege, men hvis du går denne veien her, så på en måte vet vi at vi kommer til å høre fra deg, og du kommer til å gjøre langt mye bedre enn det du kommer til å gjøre hvis du blir lege. Så jeg hørte på læreren min og startet på å studere statsvitenskap på Universitetet i Oslo. Og gjennom hele studietiden så på en måte har jeg jobbet som først som organisasjonskonsulent, og så jobbet jeg som rådgiver, og senere når jeg ble ferdig med bachelor i 2019 så kom jo pandemien. Og det ble enormt mye å gjøre, og vi fikk så mye på en måte mediedekning. Fra med 2016 så var vi en ansatt i Bydelsmødre Norge, så ble det flere ansatte, det ble en ordentlig arbeidsplass da. Og i 2019 så var vi helt på toppen, og vi fikk masse mediehenvendelser. Alle som ønsket å på en måte invitere oss for å holde foredrag og presentasjoner. Flere kommuner som hadde lyst til å starte opp. Og i statsvitenskap så har vi dette med at når det er en krisesituasjon som dukker opp, så åpner det seg et politisk vindu. Da sosiale entreprenører kan få frem den agendaen de ønsket. Og det var vår, og da tenkte jeg, ok, vet du hva, enten er det nå eller aldri, og da må vi bare gasse på. Og så fikk vi enda mer mediedekning, og så ble vi enda mer kjent. Og i 2020 så opplevde jeg at våre ansatte fikk alt for mye å gjøre. Det var korona, og det med at det var, jeg tror de opplevde at de ble nesten på en måte slukt opp av arbeidsmengde da. Og måten min mor har ledet på er at hun er veldig mye den samarbeidende leder. Hun er veldig glad i demokratisk styring. Men når det er en pandemi, en krise og enormt mange som vil ta kontakt, da må du styre på og lede på en helt annerledes måte. Og i 2020 så var det sånn at jeg hadde jo tatt noen eksamener om igjen, for jeg hadde tenkt til å ta master, men så ble jeg spurt av Nasrin om jeg trenger hjelp. Jeg kommer ikke til å klare å lede dette her helt alene, og så ønsket hun at, jeg har jo vært ansatt hele veien, så ville hun at jeg skulle gå opp i stilling og hjelpe henne. Og så tenkte jeg, ok, da kan jeg studere i helgene da. Det gikk ikke. Jeg tror det er mange lyttere og seere som er veldig inspirert, og så tror jeg det er mange som sitter og tenker, bydelsmødre, jeg har hørt om det, men hva er det for noe? Kan du fortelle litt, hva er rollen til bydelsmødre? For det har jo vokst veldig, dere har fått veldig mye oppmerksomhet. Og særlig nå under den koronasituasjonen som vi har. Og for eksempel Furuset, som du nevner, så har det tydeligvis vært et stort behov for informasjon, veiledning. Og det er jo her bydelsmødre virkelig, og nå etter hvert bydelsfedre, som dere har startet, det er jo her dere virkelig har steppet inn og kanskje fylt et vakuum som offentlige myndigheter og andre ikke har hatt forutsetninger til å gjøre, for det går kanskje mye på nettverk blant annet. Kan du fortelle litt om hvordan har dere tilnærmet dere? Hva gjør dere for noe rent praktisk? Altså bydelsmødre bygger jo på de 20 år erfaringene som min mor har når hun kom til Norge. Hun skapte det hun selv manglet da hun kom til Norge, og det er jo det gapet mellom dette med å på en måte, altså det offentlige klarer ikke å ofte vanskeligheter med å nå ut til den målgruppen vi når ut da. Og vi har et helt konsept som er basert på samskaping mellom fase 1 til fase 4, hvor ressurssterke kvinner med stort nettverk som kan flere språk og som brenner og på en måte skaper forskjell i andres liv, de blir intervjuet, og så går de gjennom et opplæringsprogram hvor de på en måte får en innføring i dette med foreldreskap, og så blir de kjent med på en måte bydelens tjenester og masse slike type ting da. Og så er det ressurspersoner fra bydelen som deltar inni på en måte denne grunnutdannelsen. Og allerede der og da så får på en måte ressurspersoner fra bydelen tilbakemelding fra hva denne målgruppen egentlig trenger da. Så kan de på en måte skape en dialog på hvordan tjenestene kan på en måte forbedres.
Og i først, altså bydelen, eller det offentlige, har en slags rolle, en rolle med koordinator gjennom fase 1 til fase 3, og det er godt forankret inn i ledelsen, så det er veldig mye samskapning, det skjer allerede innovasjon i hele prosessen. Og i fase 4 så er det sånn at etter at bydelsmødrene har fullført opplæring, så blir de, får de titelen bydelsmor, og da etablerer din egen forening som inngår i paraplyen Bydelsmødre Norge. Og da kan på en måte bydelen og hva heter, private aktører samskape med bydelsmødrene om å løse lokale utfordringer, som blant annet dette med hvorfor er det sånn at det er færre foreldre som deltar på foreldremøter. Vi ble blant annet nå sponset av IKEA, som ønsket å donere møbler, fordi vi vet at det er mange familier som har det vanskelig med å tilrettelegge hverdagen for sine barn. Man har ofte hjemmekontor, man har på en måte studiekontor, og man har på en måte hjemmeskole, ikke sant? Og folk bor jo veldig trangt, så de donerte jo møbler, så dette er en form for samskap for å løse denne utfordringen. Altså bydelsmødrene brygger en bro mellom hjemmeværende isolerte kvinner som mangler stort nettverk, og det offentlige systemet. Og offentlige systemer har ofte vanskeligheter med å nå i den gruppen. Og bydelsmødrene vil, fordi de brenner for å skape en forskjell i andre kvinners liv. Og deres metoder er, deres hovedoppgave er rett og slett å ha samtaler med kvinner i formelle og uformelle situasjoner. Så vi har bydelsmødre som er ingeniører, vi har bydelsmødre som er økonomer, så når de møter en kvinne på eventuelt på senteret, i vaskerommet, i oppgangen, så har de samtaler og de hjelper kvinner da, med den informasjonen de får gjennom det opplæringsprogrammet og sånne type ting. Virkelig inspirerende å høre det, for du snakker jo om lederskap på grasrotnivå, ja, som virkelig utgjør en forskjell, og så har du vært veldig bevisst på eget lederskap gjennom de årene som du har holdt på med det her. Du har jo vært en leder lenge, og du har kanskje ønsket å bli en leder fra du var veldig ung, kanskje fra barnsben av. Men er det noe du på en måte har jobbet mot å komme dit du er nå, og dit du skal? Da? Eller hadde det her kommet helt naturlig, det å ta lederoppgaver og få ansvar? Ledelse var ikke det jeg tenkte at jeg skulle havne opp i. Det er bare ting som skjer i livet, og måten man på en måte håndterer de utfordringene som kommer, som gjør at du blir den du blir, og ser muligheter. Jeg sa ofte til mamma at jeg vil ikke dette, jeg vil bare fokusere på skolen, jeg får dårlige karakterer, for du vil at jeg skal være med på det. Så hver gang jeg prøvde å løpe vekk fra det, så ble jeg mer og mer involvert i det, og mer ble vi kjent, og så skjønte jeg mer, ok, dette her er egentlig det jeg er god på. Så jeg leser en bok som heter Mastery av Robert Greene. Det handler om at alle de menneskene som har levd som Leonardo da Vinci, altså de store pianistene, de har hatt en sånn indre stemme som forteller dem hva de skal gjøre. Og når man er barn, så er denne indre stemmen veldig sterk. Og når man blir eldre, så hører man veldig på sine søsken og foreldre, og begynner å gjøre mer ting som er forventet av dem, og man glemmer sin indre stemme da. Jeg må si at jeg, liksom, når jeg allerede var 6 år, så opplevde jeg det der med å vokse opp på Furuset og se de mange utfordringene de som vokser opp der står overfor. Altså, vi har ikke de samme forutsetningene som barn som vokser opp på vestkanten. Det har vært så mange talenter i min klasse som ikke har blitt sett, mange fotballtalenter. Vi har liksom ikke det sosioøkonomiske grunnlaget til å lykkes, og det mener, opplever jeg at det er urettferdig. Så veldig ung alder så har jeg visst at hvis jeg skal nå langt, så må jeg jobbe veldig, veldig hardt. Jeg må jobbe mye hardere enn mine medlever hvis jeg skal komme ut av dette tullet og skape egen fremtid for meg selv. Da. Det visste jeg på veldig ung alder, så skole ble på en måte veien for meg, og det at jeg alltid har vært skoleflink, og det er på en måte den nysgjerrigheten. Og grunnen til at jeg havnet dit jeg havnet, er fordi min mor hadde troen på meg. Men før det så er det dette med å ha troen på seg selv. Jeg ble jo mobbet i en lang periode hvor jeg opplevde at når man blir mobbet, det gjør noe med deg. Og når du blir mobbet hardt, så opplever du at andre mennesker
tar vekk din selvverdi. Så jeg valgte å stå opp for meg selv, og når jeg valgte å stå opp for meg selv, så så jo alle andre det også, og det var mange lærere som hjalp meg med skolearbeid etter skoletid, og jeg begynte å løse, i 8. klasse så begynte jeg å løse ligninger, algebra og matematiske ligninger på videregående nivå, og lærerne mine, jeg var veldig dårlig på skolen, og så på en måte begynte å jobbe hardt, så lærerne mine sa at de kom til å høre fra meg, så det å på en måte hele tiden ha lærere som ser talentet ditt når du ikke ser et talent, gjør at den etter hvert begynner å ta form. Så det handler litt om å på en måte ha noen mål, og jeg har på en måte prøvd litt forskjellige ting, og så er det bare noen ting som har blitt enklere for meg da, og som jeg har blitt bevisst på, ok, dette her er det jeg er skapt for, dette her er min lidenskap, og liksom prøve ut litt forskjellige ting, og det at folk tidlig har på en måte sett at det er noe ved meg da. Så alle dere som lytter på, les boken Mastery, den, dere kommer til å bli forelsket. Jeg tror du fikk et veldig godt boktips. Den skal jeg lese selv, det jeg bestemte meg for. Du virker jo veldig systematisk i måten du jobber på. Samtidig så har du en hverdag, sikkert hatt over lang tid også, som kan nesten spise det opp med masse både spørsmål og kanskje krav, og mennesker som har behov for hjelp, rett og slett. Så jeg vil jo anta at du kan føle litt på stresset selv iblant, ansvaret og stresset. Har du noen egne teknikker som du bruker for å trekke pusten, roe ned, klare å få hodet på stell igjen? Og hvorfor synes du det er viktig med sånne teknikker? Jeg synes det å liksom være eldst og det å på en måte bli liksom lært opp til å ta ansvar, jeg synes det å ta ansvar er gøy. Jo vanskeligere utfordringen er, desto morsommere er det. Og det var liksom veldig tidlig også, læreren min pleide å si sånn Knut Mastbakken på F21. Jeg sa til han at jeg skulle nevne han hvis jeg kom til å bli invitert på en podcast i en eller annen sammenheng. Så han pleide å si, Terim, du har en sånn tendens til at du ønsker å liksom velge de problemstillingene som er vanskelige og klunglete og abstrakte, og desto vanskeligere er, desto morsommere synes du det er. Og det er faktisk litt sant også. Jeg tok en personlighetstest, 16 personalities, den kan tas på nett, fordi hun, lederen min på She Leads, hun ønsket at jeg skulle ta den, så fant jeg ut at den har en kommanderende personlighet, og jeg har en, min business profile er at jeg er en driver, så vi er effektive, vi er systematiske, vi liker å lage to-do-lister, elsker å ta ansvar, og sånne type ting. Men for oss så er det veldig viktig også å på en måte, det å være ung, og det å ha masse energi, da er det veldig, veldig viktig å på en måte ha lav puls hele tiden. Det har jeg lært fra blant annet min mentor også da, som jeg fikk gjennom She Leads. Og det kan man gjøre ved å trene hver dag, gå masse, hvis man ikke ønsker å trene, så i hvert fall pandemien, ta turen i skogen. For når du tar turen i skogen og du ser grønt, så øker det kreativiteten. Vær der 2-3 timer og prøv å samle deg inn og ikke svar på mail med en gang. Hvis du har fått en kronglete mail, prøv å svare den etter 2 dager, og på en måte, en annen ting er dette med at etter at arbeidsdagen din er ferdig, prøv å slå av wifi, du trenger ikke å være pålogget hele tiden, det å på en måte ha ting som plinger, det gjør at du blir enda mer stresset, det er det jeg gjør, trener masse hver eneste dag, og på en måte dette med at jeg skriver dagbok, jeg skriver ikke hva jeg har gjort i løpet av dagen, jeg skriver på en måte hva er mine verdier, hva ønsker jeg å gjøre i livet? Hvilken vaner ønsker jeg å bli kvitt? Er mine vaner på en måte slik som så at jeg kan oppnå det jeg drømmer om da? Det er det jeg gjør. Og så er det litt sånn at jeg tror at meditasjon hjelper. Jeg er jo religiøs, jeg er muslim, liksom, så jeg ber, men på en måte, hvis man ikke er der, så tror jeg yoga hjelper. Det bør man, eller prøve ulike pusteteknikker. Og så tror jeg at, men hvis jeg er enda mer stresset, jeg husker at min bestemor døde, og jeg fikk ansvar for, min mor måtte jo dra til Pakistan for å gravlegge henne, og jeg hadde masse følelser, og plutselig fikk jeg ansvar for alle 3 organisasjonene i 3 uker, og ansvar for alle søskene mine, det å lage mat og sånt. Og det jeg gjorde var at når jeg var stresset, så løper jeg. Jeg løper så langt jeg klarer, og så fort jeg klarer, helt til jeg liksom, på en måte har fått ut frustrasjonene mine da. Så det er det jeg gjør. Og det med å spise sunt, og det med å erstatte på en måte dette med godteri og chips og sånne type ting, men kanskje frukt og nøtter,
tjenester og sånne type ting og hjelper langsiktig. Og det å lese bøker, opplever å lese biografier til mennesker man nysgjerrig på, det gjør at du klarer å liksom sette deg inn i deres situasjon og hvordan de har taklet, og de føler at du på en måte nærmest snakker med dem. Jeg har lest biografien til grunnleggeren av Pakistan, og jeg har lest biografien til Michelle Obama, for jeg er veldig nysgjerrig på hvordan det er å være altså, kona til en president, hvordan det er bak kulissene, og ofte veldig, veldig sjeldent så lyver folk, fordi de prøver å presentere seg selv på en veldig god måte, og da får du veldig sånne der gode teknikker tilbake, så jeg leser masse, og det får meg også til å roe meg ned, og at jeg leser ingenting bare for å lese det. Jeg leser, tar notater, putter det på en vegg, og så prøver jeg å memorisere det. Og så er jeg veldig visualiserende. Så hver dag før jeg legger meg til å sove, så visualiserer jeg hvor jeg vil være om 5 år, 10 år. Og venninne mine pleier å si, Terim, du er liksom den typen som planlegger livet ditt 40 år, og det er ikke helt feil heller. Jeg på en måte forestiller meg hvordan jeg ser ut, hvordan jeg snakker, hvordan hverdagen min er, hvordan vanene mine er, før jeg legger meg til å sove. Det gjør jeg om morgenen også. Og da er jeg liksom klar liksom, da vet jeg hvor... Altså, jeg kaster ikke bort en eneste time i løpet av dagen min. Jeg lager en schedule, og da har jeg gjort siden jeg var 11. Og jeg planlegger alle ukene mine. Men det fungerer kanskje ikke for noen andre, fordi min personlighet er sånn, ikke sant? Noen er jo sånn at de tar det som det kommer. Og min mor er liksom mer den pioneer, mer integrator, mer en samarbeid, og tar det som det kommer og hopper ut i det, mens jeg liker å planlegge. Så det er det jeg gjør, og så har jeg en vision board, og hver gang den ligger på veggen, så når jeg står opp, så ser jeg målene mine. Og i den vision board så er det, hva heter det, det er bilder, nesten som koder, altså det er bilder av personer og ting som bare gir mening til meg. Så en annen person som kanskje ser det. Jeg har bilder av Trump og Khomeini, og så har jeg bilder av på en måte hun, en sånn menneskerettighets, Amal Clooney. Jeg ser veldig opp til henne, måten hun tar seg og måten hun snakker på. Så liksom sånne type ting, og noen influensere som jeg mener på en måte har noe å by på. Jeg har vært veldig fan av Jens Stoltenberg, og kanskje det var derfor jeg så likte navnet Stolte Jenter også. Jeg leste biografien hans når jeg var 11, og det at han også ble mobbet gjorde også at Terim, din nåværende situasjon trenger ikke å være din endeste situasjon. Hvis han klarte det, klarte du det også. Så han har vært et forbilde for meg da. Så de har jeg der i min vision board. Men hvis noen andre ser det, så gir det ikke mening for dem, men de gir bare mening til meg. Alle karakterene mine, gode karakterer med 6 og 5, det har jeg på veggen. Alle medaljene mine. Og alle sånne gode ting og tilbakemeldinger og tips og ting, det har jeg en vegg. Så jeg ser alle prestasjonene mine på veggen med en gang jeg står opp. Og du har jo en plan for, i hvert fall noen tanker om dine neste år. Du er jo ekstremt målrettet, og du er meget systematisk. Og det er jo din personlighet, som du er inne på. Andre har ulik type personlighet, men hvor... Hvis du kan spørre om det, hvor tenker du at Terim Ahmed er om 5 eller 10 år? Tør du å dele det? Det tør jeg, men det er hemmelig. Fordi jeg er litt fan av at selv om jeg har en plan, så trenger ikke det å være min endesituasjon. Man endrer jo seg som menneske hele tiden. Og jeg vet at når jeg som jeg er i 20-årsalderen, så kommer jeg til å endre meg veldig mye. Den jeg er i dag kommer ikke jeg til å være når jeg er 30. Og alle eldre mennesker med masse erfaring sier jo at dette her er liksom de årene som kommer til å prege mye av livet ditt. Så jeg har en sånn visjon, men jeg kommer på en måte til å nyte den på veien mensen går og sånt. Så ja. Ha en egen visjon. Ja. Det er et godt tips og god ledetråd til alle. Ja, jeg har bare blitt, og jeg tenker at jeg har enormt mye å lære. Og jeg er ikke ferdigutviklet. Det er veldig viktig å ikke... Det er viktig å ha forbilder, men man må på en måte ta de tingene... Altså, når man ser en person som man kanskje liker, da, så må man tenke, ok, hva er det jeg liker ved den personen? Og så må man ta de tingene man liker. Så man må ha litt forskjellige forbilder for ulike ting, ikke at det er den jeg vil være. Fordi vi har et DNA som er helt unikt, og jeg tenker at hvis alle vi mennesker virkelig begynner å gjøre det vi er skapt til, så tror jeg verden kan bli et mye bedre sted. Og da er det veldig viktig å på en måte ta ting man liker fra andre personer for å
bli den beste versjonen av seg selv. Og det er det jeg tenker, at jeg kommer til å lære masse, altså på en måte jeg har enormt mye å lære, og jeg tenker at det er nå i 24-årsalderen at jeg har begynt å bli litt sikrere på hva jeg vil, men jeg har ikke alltid vært så sikker. Venninnene mine har blant annet startet på medisin, startet på juss, og jeg har liksom alltid tenkt, ok, hva er det jeg holder på med? Ikke sant? Jeg har dager hvor jeg tenker, jeg har gjort ingenting. Altså det du nevnte i sted, at jeg har vært nominert til de ulike tingene, og litt sånne type ting, og at det er mange som ser opp til meg. Noen ganger har jeg dager hvor jeg tenker, har jeg virkelig gjort noe? Er dette safe? Altså, hun har jo bestevennina mi, studerer jo tannlege. Hvorfor valgte jeg ikke å studere det? Hva gjør jeg? Kommer det til å fungere langsiktig? Altså, jeg har jo dager jeg også, men det er veldig viktig å på en måte hente seg inn igjen tilbake. Da. Så jeg har mye å lære, og jeg har nylig begynt å bli veldig bevisst på mine fears, hopes, legacy, verdier, og det der med why, ikke sant? Så, og dette med å på en måte ha en lederfilosofi, så jeg har enormt mye å lære enda. Simon Sinek. Ja. Ja. Vi nærmer oss en avrunding, ja. Terim. Dette har vært veldig interessant, men må jo innom så vidt, altså vi nærmer oss jo også 17. mai. Vi har en grønn og fin vårlig bakgrunn, veldig optimistisk tid av året. Hva betyr 17. mai for det og den tiden her av året? Åh, 17. mai er helt fantastisk. 17. mai betyr, altså 17. mai er en markering av det fine, flotte landet vi bor i. Og som nasjonalsangen er alt det fedrene våre har kjempet og mødrene våre har altså grett. Vi i Norge tenker vi bor i et trygt land, og vi bør ikke ta det som gitt. Vi har en velferdsstat, og den har mange, den har store kostnader, og jeg tenker at det er veldig mange mennesker der ute som dør hver dag i Middelhavet bare for å få de mulighetene vi har. Og jeg tenker at på en måte, hvis vi har en drøm, så skal vi skal bare gjøre alt det vi klarer for å nå den, ikke sant? Og ikke ta noen ting i Norge for gift. For vi lever i verdens beste land, og det er fordi alt det forfedrene våre har kjempet. Blant annet min bestefar kom jo til Norge på 70-tallet. Han kom som 18-åring. Og på den tiden så var det sånn at det kom for mange innvandrere, så veldig mange fra Pakistan, så på en måte myndighetene bestemte at man skulle liksom deportere noen tilbake. Da. Altså jeg husker at han fortalte at de måtte bo på skoler og i søppelkasser. Og etter hvert så han bodde jo han tenkte at vi skulle bare spare noen penger, og så skulle vi dra tilbake, ikke sant? Og så brukte de pengene sine på å bygge hus i Pakistan og sånne type ting. Og moren hans døde jo. Han brukte hele livet sitt i Norge, for han mente at mine barnebarn og mine barn kommer til å skape en bedre fremtid her, få muligheten til å ta en god utdannelse, og jeg tar ingenting for gitt. Jeg vet at han ga opp dette med å reise tilbake til Pakistan for at vi skulle lykkes, for at vi skulle få de mulighetene. Og jeg tenker også at alle nordmenn, at dere må ikke tenke at vi lever i dag fordi vi bare fortjener det. Det er fordi det er folk som har svettet, altså gitt blod og tårer for at vi skal ha de mulighetene vi har. Og hver gang jeg drar tilbake til Pakistan, så ser jeg hvordan min situasjon egentlig kunne ha vært. Jeg tror ikke jeg hadde hatt muligheten til å på en måte ta en utdannelse. Jeg tror jeg hadde blitt gift når jeg var 15-16 år og levd et helt annerledes liv. Og det gir meg motivasjon til å på en måte hele tiden på en måte jobbe hardt da. Og på en måte være målrettet, for jeg vet hvor mye foreldrene mine har slitt for å skape og gi meg og søskene mine den, hvor vi er i dag. To av søskene mine studerer psykologi, profesjonspsykologi. Han ene studerer medisin i København. Og det er på grunn av de valgene foreldrene mine tok, at de valgte å sette sine drømmer til side for at vi skulle lykkes, og det bestefar ga opp. Min bestemor er jo død, og ja, jeg tar ingenting for gitt, og jeg synes at vi nordmenn generelt, alle sammen, både med etnisk majoritetsbakgrunn, og majoritetsbakgrunn og minoritetsbakgrunn, ikke skal ta noe for gitt. Og vi må jobbe hardt, og det er ikke for gitt at vi har den velferdsstaten vi har, alle må bidra. Så 17. mai betyr enormt mye for meg. Det handler om at jeg har fått de mulighetene, vi har velferdsstaten, og selv om Furuset kanskje ikke har de mest beste sosioøkonomiske, altså at man ikke har forutsetninger for lykke, så skal jeg gi noe tilbake. Jeg skal sette min legacy, og jeg skal på en måte gjøre mitt beste for at Furuset skal ha et rykte, og at de
som kommer etter meg skal på en måte få bedre forutsetninger enn det jeg hadde da jeg vokste opp. Jeg manglet foreldre som kunne hjelpe meg med leksehjelpstilbud, og jeg oppsøkte leksehjelp når jeg var liten. Fordi mamma og pappa på en måte kunne ikke hjelpe meg med matte og sånt, og nå tilbyr vi leksehjelp, vi tilbyr rådgivning. Og det er jo ikke fordi det er fordi vi ønsker å ha en business, det er mer sånn at jeg ønsker å hjelpe. Jeg ønsker at de som kommer etter meg, de skal ha helt andre forutsetninger. Og min mor også, jeg tror liksom det der med at vi visste ikke at bydelsmødre skulle bli så stort. Jeg visste ikke at det skulle. Jeg trodde at jeg, akkurat nå hadde jeg tenkt at jeg skulle være på medisinstudiet og på veien til å bli kirurg eller noe sånt. Men jeg fortsatte å være her fordi jeg har så mye troen på den målgruppen. Jeg brenner for å skape en forskjell. Jeg har virkelig troen på dette med å liksom, gjøre det bedre, da, å være en del av den forandringen og løfte opp de ressursene som sitter i denne minoritetsbefolkningen som ingen andre har sett. Folk har jo sett at Furuset er ghetto og sånne type ting. Jeg ser mer det som at det er enorme ressurser der inne som ingen andre ser, og det har jeg lyst til å på en måte være med på å løfte. Så liksom det der med at vi har bare, jeg og min mor bare har et ønske om å hjelpe andre, har gjort at vi har kommet dit vi her i dag. Det der med å på en måte være på media, det har aldri på en måte vært det vi har ønsket. Vi får bare den oppmerksomheten, og det er positivt, fordi flere kommer til å bli kjent med de bydelsmødrene som skal være frivillige. Flere kommer til å bli kjent med de tilbudet, sånn at andre mennesker som vet om mennesker som kanskje trenger hjelp, kan vise dem til bydelsmødrene og bydelsfedrene og stoltjenter. Så min lidenskap har jeg fått litt av min mor, og jeg ønsket også å studere medisin rett og slett for å hjelpe og redde liv. Og det har jeg transferert over hit ved å på en måte jobbe med bydelsmødre, og at jeg kan redde liv ved å på en måte skape bydelsmødre og bydelsfedre. Og Norge har manglet lenge et sånt tilbud med mennesker som hjelper andre mennesker. Så lenge det er behov for det, og så lenge det på en måte er etterspørsel, så kommer jeg til å på en måte fortsette med det. Og når det ikke er nødvendig, så kommer jeg til å gjøre noe helt annet. Ta en annen utdannelse og bli noe annet. Men dette er min drøm, og det jeg brenner for, rett og slett for å hjelpe den målgruppen. Det er det jeg brenner for. Og om, på en måte, om det kommer til å bli en nasjonal organisasjon, er jo bare positivt, fordi vi hadde kanskje håndtert pandemien på mye bedre, enda bedre med å hjelpe minoritetsbefolkningen, men vi har jo bare 141 bydelsmødre i 6 bydeler i Oslo, og det er jo 12-13-15 bydeler i Oslo kommune totalt. Og om vi hadde hatt bydelsmødre i hele landet, så tror jeg på en måte vi hadde klart å håndtere pandemien enda bedre enn det vi har gjort nå. Og hvis det blir det, så tror jeg på en måte det kommer til å hjelpe mange som trenger det nå. Fordi det er et tilbud som min mor savnet, og mange savner. Og vi trenger et system hvor vi kan integrere folk mye raskere. Det er mange som har snakket om at integreringen har feilet i Norge, og det er et, man skal aldri på en måte bare holde seg fast i at noe har feilet. Jeg tenker at på en måte, man må på en måte hele tiden prøve, ok, hva kan noe bli? Og jeg tror det er bydelsmødrene er løsningen. Løsningen på mange av de utfordringene, løsningen på en måte dette med integrasjonen og skape bedre folkehelse, skape bedre integrering ved at folk blir mer bevisste på sine ressurser og de kan hjelpe seg selv. For bydelsmødrene, de hjelper bare jo kvinner i formelle og uformelle situasjoner. Men de styrker disse kvinnene og deres familier, slik at kvinnene kan ta de beslutningene som føles riktig for dem selv og deres familie. Så det er ikke integrering ovenfra, det er integrering nedenfra, ved at mennesket selv bestemmer å integrere seg. Og jeg tror det er en mye bedre, raskere, mer fornuftig og mer effektiv måte å integrere andre mennesker på, enn at det kommer som på en måte, ok, dere må gjøre sånn, og dere må gjøre sånn, og dere må spise den type retten for å bli etnisk norske. For vi nordmenn er jo så forskjellige, alle liker ikke å gå tur. Jeg er en norsk statsborger som har foreldre fra Pakistan som elsker å gå på tur, elsker å gå på langrenn, ikke sant? Men det er jo ikke mange nordmenn som heller liker å gå på det. Så dette med å på en måte velge selv å bli en del av noe, det er det bydelsfedre og bydelsmødre og stoltjenter skal være med på. Det er trimd det her. Jeg må bare si at med unge ledere som det, så tror jeg at vi klarer sammen å utvikle det norske samfunnet, som allerede er veldig bra, men til å kunne bli enda bedre og få med seg enda flere i den store reisen vi faktisk snakker om her, og redusere utenforskapet i samfunnet. Ja.
Det her har vært en meget inspirerende samtale. Jeg har fått gode tips til bøker som jeg skal lese, og det tipper jeg også du som lytter og ser har fått i dag. Hjertelig takk for samtalen, Torim. Tusen takk for invitasjonen, og hvis du vil ha mer boktips, så er det bare om å følge meg på LinkedIn og Instagram, for jeg legger ut mye av de gode bøkene jeg pleier å lese, og hva jeg holder på med da. Det er et godt tips. Der går oppfordringen rett videre til det som har lyttet på eller sett på lederkasten i dag. Vi er alltid veldig interessert i tips til både tematikk og gjester, og hører gjerne fra det som følger med oss. Da er det bare å sende en mail til meg på sverre@lederne.no, eller også følge med på LinkedIn, for jeg legger også ut litt innimellom i hvert fall. Jeg tror nok ikke har helt samme raten som det Terim har i forhold til det. Den nok en del høyere. Tusen takk for at dere har fulgt med oss i dag, og vi er tilbake om ganske kort tid med nye og spennende gjester.